Halilovic, sitter i dag i det bosniske parlamentet. Han ble kjent med islamistene første gang i 1993. En av dem tilbød sin hjelp, men Halilovic var sterkt imot å bruke udisiplinerte islamister i krigen og takket nei. Zašto ne pomognete braći muslimanima u Palestini? Oni su ugroženiji. Zašto ne pomognete u Čečeniji? Zašto ne pomognete u nekim drugim dijelovima svijeta, jer konačno bliži ste, Arapi ste bliži ste nego nama ovdje. Na ta pitanja on nije imao odgovor. Drugi razlog zbog čega je rekao da su došli, mi smo došli da budemo šehidi. Kažem, ja ću vam to osigurati za 2 sata. Na Žuči, za 2 sata si šehidi. U Srebrenici, u Goraždu, u Mostaru, u Gornjem Vakfu. Tamo gdje se vodi borba, tamo njih nema. Ovim selima gdje je apsolutan mir, oni su tu. Halilovic ville arrestere islamistene og utvise dem fra Bosnia. Men plutselig grep president Izetbegovic inn. Han ble rasende da han hørte hva Halilovic ville gjøre. I onda mi je rekao za tis naredio da se oni dobrovoljci iz islamskih zemalja razoružaju i da se vrate odakle su došli. A rekao da, to je tačno. I onda je on nastavio, znaš li, ako to budemo radili, da nam islamski svijet neće dati više ni $1. Pitao me, šta si ti naredio? Znaš li ti kako si opasno naređenje izdao? Djelovao mi je vrlo nervozno, uzbuđeno. Etter gjentatte konflikter mellom Izetbegovic og Halilovic om islamistene, ble Halilovic avsatt som hærsjef. Like etter eksploderte en bombe i leiligheten hans. I rastali smo se u vrlo neprijateljskoj atmosferi da bi nakon nekog dana se dogodila ta granata koja je, stradila mi je supruga i njen brat, potpuno nevini van čitave priče. Ako neko treba stradati, ja, ne on. Da li vi znate ko je to uradio? Da, apsolutno. Jes, apsolutno. I ko? Teroristička grupa Ševe. Mislim da načelnik glavnog štaba nije mogao ubiti bez završiti atentat koji treba završiti sa ubistvom bez višeg nivoa. The Izetbegovic government not only sacrifices some of its own civilians for the greater political cause, but actually kills some of its opponents with one secret service unit in particular called Sheva, the Larks, which was linked to AQ and trained by the Iranians. The Iranians were involved in wet work, in very ugly assassination-type operations in Bosnia on behalf of the SDA government. They were training their cadres, showing them how to do it. President Alija Izetbegovic hadde nå sikret seg kontroll over pengene, hæren og islamistene. Han ville fortsette krigen for å erobre mer territorium fra de bosniske serberne før en fredsavtale forelå. FN og Europa så nemlig på den bosniske konflikten som en borgerkrig som måtte stanses av humanitære årsaker. FN vedtok derfor en våpenboykott for Bosnia og det tidligere Jugoslavia og presset på for å få en fredsavtale. President Alija Izetbegovic reiste til mange land for å bekjempe denne boykotten. Han besøkte også Oslo for å sikre støtte for sitt syn. The arms embargo deprived Bosnia and Herzegovina of the right to the legitimate defense and caused unprecedented destruction of the country. It has indirectly deepened and extended the war, and by that caused the continuation of genocide. Et stigende politisk press gjorde at president Bill Clinton økte sin støtte til Bosnias president. En av Clinton-administrasjonens menn var sterk tilhenger av Izetbegovic. Dette var den amerikanske ambassadøren til Kroatia, Peter Galbraith. My view of Izetbegovic is that he was the leader of the largest party in Bosnia by democratic mandate, that he was a patriot,
who was determined to hold Bosnia together. He represented a much more tolerant, liberal, and decent tradition, that he represented a heroic resistance to a brutal, indeed genocidal attack on Bosnia, in part because he stood firm. Bosnia survived. Til FNs og europeernes frustrasjon bestemte Clinton-administrasjonen seg for ikke å håndheve våpenboykotten og stanse bosniernes kjøp av våpen. Ambassadør Galbraith gikk enda lenger. Han tok kontakt med CIA for å spørre hvor mye det ville koste å smugle våpen direkte til bosnierne. It was claimed that you had approached the CIA station chief and asked how much it would cost to begin a covert operation to aid the Bosnians. Is that true? It's true that I asked that question. That doesn't mean that I was running a covert operation. You know, Right. I'm the president's personal representative. I'm in charge of the embassy, and the president and the secretary of the president rely on ambassadors to make policy recommendations. And there is no question but that one of the things that was being considered but was never adopted, and which I personally did not favor, would have been a covert action to arm the Bosnians. CIA ville ikke være med på noe bosnisk eventyr. Men i 1994, under tidligere president Richard Nixons gravferd, skjedde den endelige begravelsen av FNs våpenboykott. Den nasjonale sikkerhetsrådgiveren Anthony Lake ble en av arkitektene bak det som ble kalt grønt lyspolitikken for bosniske våpenkjøp. And I remember the Strobe Talbot and I thought this up on a plane on Air Force One as we flew back from the Nixon funeral in California, would be to simply tell Peter that he was uninstructed and not take a position and because it was up to the Croatians. And I remember we then got I remember we got a cable back from him saying that means we approve. And I said, no, send a cable saying that we take no position, which had the effect of the Croatians doing it. We forgot to inform the Congress, and that later, and should have, and that later got me in some trouble with the Congress. I made some recommendations, which were in fact that we should give a non-responsive response. We shouldn't say go ahead, but we shouldn't say no. We are not going to object. Grønt lyspolitikken åpnet dørene for verdens våpenhandlere. Selv USAs erkefiende Iran fikk frakte våpen til Bosnia. FN kunne gjøre lite for å stoppe denne trafikken fordi det var USA som kontrollerte flytrafikken over Bosnia. Thorvald Stoltenberg, som var FNs fredsforhandler i Bosnia, ble selv vitne til våpensmuglingen og hevder USA var direkte involvert. I got it from the American and Iran. That was a special combination, but we saw Iranian planes and American planes coming in with arms and military equipment. This was not a sensational thing. It was a matter of curiosity. I saw it myself, the planes. J.M Berger forsøkte å få sentrale amerikanske tjenestemenn til å bekrefte dette. Men alle benekter at USA ble direkte involvert. As I recall, the request was about weapons crossing into Bosnia, including from Iran. And it clearly would have been understood that we were not going to object to any weapons going to the Bosnian government. Den militære opptrappingen betydde også at flere ekstreme islamister kom til Bosnia. I 1995 anslår Esad at 2000 fremmede krigere befant seg i landet. På denne tiden ble disse også et problem for FN. Flere sivile og FN-soldater ble kidnappet og drept. Islamistene laget også fryktinngytende propagandafilmer hvor de henrettet fanger. Dette skremte alle i Bosnia, selv deres muslimske venner.
I dag forsøker sentrale aktører nær president Clinton å bagatellisere